det er jo en gyllen mulighet når man har sånne karrieredager å kunne gå og prate med folk. Fordi det er jo noe med at inngangen til å få jobb er jo ofte at man har en eller annen kontakt. Det er veldig mange kloke hoder som beveger seg inn og ut av Westerdals. Alltid hyggelig å ta tempen der ute hos studentene. Vi har jo veldig god erfaring med studenter herfra. Alle vi tre som er her i dag er jo herfra. Litt forskjellige studier og retninger. Viktig at vi får navnet vårt ut. Det er jo kjempeviktig for oss som monster å være her, fordi dette er jo liksom de nye monsterne som forhåpentligvis skal jobbe hos oss. Fordi vi er jo alltid interessert i nye talentfulle folk. Det skjer ekstremt mye i bransjen, så vi trenger mennesker som er digitale innfødte, som vet hvordan den moderne forbrukeren agerer. Man merker veldig selv at det er veldig fint å bli utfordret av de unge som har masse drive og er keen på å virkelig gjøre forskjell og skape noe nytt. De egenskapene vi ser etter er jo mye passion og engasjement. At de viser at de har lyst på jobben og lyst til å jobbe for oss. Folk som virkelig vil noe, har noe på hjertet, er kreative og kanskje har noe de har lyst til å endre. Og har lyst til å pushe noen grenser og være innovative. Jeg mener at det er superviktig å kunne peke elevene i en riktig retning. Man kan jo gå rundt i sin egen boble og gjette på hva som er viktig for arbeidsgiverne. Men det er veldig fint at vi kan hjelpe elevene med å si for eksempel at nå burde du jobbe sånn og sånn med mappa di, eller du burde lage noen cases som du kan vise oss, sånn at de er litt forberedt når de kommer i kontakt med bedrift, at de vet hva de sannsynligvis vil spørre om.